Assalamu aleyküm. Vi fra Camia Babul İlm Norge har nå pakket resterende av donasjoner i konvolutter, hvor vi vil da reise i morgen fra Kairo til Alexandria, som er litt over 3 timer unna Kairo, og dele ut donasjoner til over 70 familier. Inshallah måtte alle akseptere alt av deres donasjoner. منا لكم كل احترام انتم بنيتم انتم زرعتم في همتين حب الانامي في همتين حب الانامي